Dere skal forlate landet. Hvorfor det? Fritt svinger ikke noe særlig her hjemme nå. Hva er det dere skal til? Vi skal til United. Lille. Hva skal dere gjøre der? Spille. Sånn tåpelig spørsmål. Skal digge, jeg skal på blant annet digge Dexter, da. Gordon og Dexter og Alcon. Og, ja, skal i alle fall spille oss fra coast to coast, da. Endelig gjør. Men dere er ikke kjente i statene? Vi blir kjente i statene. Fritt blir vi kjente i statene. Skal spille oss over fra kyst til kyst, ikke sant? Og det skal dere livnære dere på? Ja, jeg skjønte ikke det ordet jeg sa til. Ja, penger. Dere skal tjene penger på å spille? Ja, det er klart. Jeg har spilt lenge, sånn. God tur, da. God tur, ass. Fritt. Ja, god tur selv.